Det at noen skjønner at du har tid. Du har tid til å forstå meg. Det er jo en stor kapital i et behandlingsforløp. Og tid er jo ofte mangelvare, også i helsevesenet. Det er fint å ha tid. Da er vi jo på basen til ACT-teamet i Kristiansand. Og her er det vi for det meste sitter når ikke vi er ute. Og hovedsakelig så er vi ikke her på kontoret. Vi treffer folk hjemme eller i den sammenhengen der de ønsker å treffe oss. Så det kan være egentlig hvor som helst. ACT-teamet her i Kristiansand behandler psykosepasienter som har tilleggsproblemer som kan være rus, kriminalitet, isolasjon, familieproblemer og andre problemer som gjør at det er vanskelig å mestre hverdagen. Okay. Du må låse bilen. Ja, jeg prøver å låse den. Etter jeg kom hjem fra sykehuset for 8 måneder siden, så er jeg veldig glad at jeg har hatt ACT. For da har jeg noe å støtte meg til. Uten noe hjelp så hadde jeg ikke klart meg så bra som jeg gjør i dag. Man er nødt til å ha noen personer rundt den. Jeg har ingen kontakt med min familie eller noen ting. Jeg har venninner som har ACT, og da er jeg glad for at jeg har de to. Vi er 10 i teamet her i Kristiansand, og der er psykiater, psykolog, der er psykiatriske sykepleiere, sosionom, vernepleier, teolog. Og vi har litt ulike roller i teamet, men i utgangspunktet skal vi kunne serve alle sammen ved behov. Og alle i teamet skal kjenne alle brukerne, sånn at vi kan da gi best mulig tilbud. Og du må ta kokostoppene her. Ja, men jeg kan ta den, så kan jeg ta den. Ja, det er bra. Sånn som meg har kommet med voldsomt mye. Nå jobber jeg, eller var innlagt på 4-1 i 2 år. Det har skjedd veldig mye, Anna. Ja. Jeg husker jo du var veldig spent på om du for eksempel skulle komme opp på morgenen i starten der. Det har gått veldig greit. Jeg ringte vel og vekket deg noen ganger i starten? Ja, i starten var det ikke så lett, men nå har jeg begynt å bli vant med det. Nå har jeg jobbet der i hvert fall i 2 måneder. Nå er jo du helt selvdrevet på det. Det er jo et forsøk på å gi tilbake en verdighet til mennesker som da får lov til å prøve å ta utgangspunkt i sin egen livssituasjon i stedet for å måtte tune seg inn på det kompliserte samfunnet som vi er en del av. Ha, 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 ha,